Hei! Jeg heter Pål Agnar Tveitan. Og jeg heter Anne-Helene Sommerstad Brusrud. Vi skal gjennom denne serien med motorsagfilmer ta og lære deg noen tips og triks for å kunne delta i motorsagtevling. Først litt om gangen i en motorsagtevling. Når du møter opp på tevlingsstand, så kjører vi først sagsjekk. Så er det sverdsnu med kjedebytte. Så er det under overkapp og presisjonskapp. Før vi tar et lite skifte på saga og går videre til felling. Etter felling så er det ofte en kvistefinale. Det er gangen i motorsagtevlingsdag. Det er forskjellige klasser du kan delta i. De ulike klassene er senior, herrer, junior, herrer og dameklasse. Og fra 2023 så skal det også bli juniorklasse for damer. Nå skal vi ta en runde på bekledningen når man skal tevle motorsag. Motorsag er farlig redskap, så det er viktig at den har skikkelig bekledning. Sånn som Anne-Lene har kledd seg opp, så har hun godkjente støvler for bruk av motorsag. Hun har en pen bukse uten høl, som også er godkjent for motorsag. I tillegg så har hun hansker og en jakke med god synlighetsklasse. Man trenger også motorsaghjelm. I tillegg kan det være greit å ta på seg en skikkelig vinterjakke, da det ofte er en del venting mellom øvelsene på tevling. Du kommer til å bli spurt på tevling om du har enkeltmannspakke. Den ser sånn ut, og er veldig kjekk å ha hvis det skulle oppstå store skader. Den pleier jeg å ha i lomma her, den kan også oppbevares i lomma på armen. Det er også veldig viktig å passe på at ikke buksesæler og annet henger og slenger, men at du bruker alt sånn som det er ment å brukes. Før motorsagtevlingen starter, så må man ta en sagsjekk. Der vil en kontrollør gå gjennom alt av skjæreredskap, kjeder og sverd og sagas sikkerhetskomponenter. Det er viktig at man stiller med alle sverd og kjeder som man tenkte å bruke i tevlinga på denne sjekken. Sverdet skal være i funksjonelt greit stand, og hver tann på kjedet skal være over 4 mm. Når det gjelder sikkerhetskomponenter på saga, så har vi altså kjedebremsen her. Den skal fungere bra. Vi har fangtappen der, som skal sitte skikkelig. I tillegg så er det viktig at man må ha et godt grep her for å kunne gi gass. Man skal ikke gi gass med å kun trykke opp den. Man må ha et godt grep sånn. Når sagsjekken er ferdig, så blir saga di godkjent, og du kan da starte tevlingen. Nå skal jeg fortelle litt om kapputstyret og hva vi bruker til de forskjellige øvelsene. Vi begynner på sverdsnu. Da skal du være klar til under- og overkapp og presisjon når du er ferdig. Vi bruker et stjernedrev, for da er det lett å ta kjede av og på. Når du går til øvelsen, så bruker du det kjede du skal skjære med. Har du ikke på saga, for du skal jo bytte før du skal skjære. Det er valgfritt om du vil bruke barkstøtte, men hvis du vil det, så anbefaler jeg en liten barkstøtte. Når vi kommer til felling, så pleier jeg å bruke 20-toms sverd og ringkjededrev. Det er litt sikrere med tanke på å miste kjede. Her bruker jeg alltid stor barkstøtte. Når vi kommer til kvisting, bruker jeg et 15-toms sverd med ringkjededrev og ikke barkstøtte. Kvistekjede strammer jeg litt ekstra godt, for sikkerhetens skyld. Dere ser at vi har mye dyrt utstyr. Det er litt viktig når vi skjærer på så grovt virke, at vi har stort nok utstyr. Alt dette kan få kjøpt litt rabattert hos STIHL hvis du bruker det til tevling. Det er veldig gøy å tevle motorsag, men det er også store krefter i sving. Derfor har vi ganske strenge regler når det kommer til oppførsel og hvordan vi behandler saga under tevling. Når du kommer til arenaen, så går det ingen som går inn på arenaen før vi får beskjed at man må ta klart fra dommeren. Når dommeren sier det er klart, så kan du være inne på arenaen. Når du er ferdig tevla, så skal du vente på anvist plass frem til dommeren sier at det er klart, og du kan se på resultatet. Vi henger ikke over skuldra på dommeren mens han gjør jobben sin. Det er også en del sikkerhetsregler under tevling. Det som er litt spesielt med motorsag er at sikkerhetsfeil gjelder hele dagen. Det gjelder altså ikke bare når du er og utfører en øvelse, men det gjelder hele dagen.
Hvis du står i hjørnet på parkeringsplass og ruser saga uten vernebukse, og dommeren ser det, så tels det som sikkerhetsfeil. Motorsag er et farlig redskap, så gjelder det å ta sikkerhet på alvor. De vanligste sikkerhetsfeilene folk gjør på tevling, det er forflytningsfeil. Det vil si at kjede går rundt når man ikke har kjede i veien, og man løfter beina. Når kjede går rundt, så skal man ha begge beina i bakken. Endeste unntaket her er hvis kjede er i en ståk, da kan man forflytte beina. Det er også viktig å ha riktig start av sag, med kjedebrems på, og det er viktig å ikke bruke saga med ei hånd bare. Alltid to hender på saga. Et godt triks å ha med seg er at på alle øvelser så får du muligheten til å sjekke over banen før vi starter tevlinga. Når du har godkjent banen, så har du godkjent banen. Er det momenter du ikke egentlig er særlig fornøyd med, så er det for sent å komme med det etterpå. Det betyr at det er for sent å klage også. Så det resultatet som blir, er sånn det blir. Det er også viktig å ikke gå inn på arenaen før dommeren sier at det er greit. Og når du har gjennomført øvelsen, så går du til anvist plass og venter på resultatet ditt. Det er også viktig å være klar når tevlingen starter. Motorsagtevling er en tidkrevende tevling, så alle må være klar når det begynner, for at vi skal få gjennomført dette på en fornuftig måte. Og så er det veldig mye trening som skal til, så det er bare å lese reglementet og hjem og trene. Så er det veldig moro. Lykke til! Lykke til!